Hei, jeg heter Eirik, og jeg jobber i LearnLink. Og i denne videoen har jeg lyst til å fortelle litt om fritidsaktiviteten vår, kodekurs. Den er for alle barn i Norge mellom 7 og 13 år, som er interessert i spill, i data, teknologi og i å skape noe. Og den er både for nybegynnere og for viderekomne og kan lære deg koding på fritida. Man kan velge en dag som passer mellom mandag og torsdag. Man kan velge et tidspunkt som passer. Og så kan man velge et spel man liker, som for eksempel Minecraft eller Roblox. Og så kan man velge oppstart mellom uke 34, 35, 36 og 37. Kurset varer hele høstsemesteret, og vil lære deg ting som nettvett, designtenking, koding, hvordan man bruker tastatur effektivt, og så videre, og så videre. Å være en del av et av LearnLink sine kurs er jo også en veldig fin sosial greie, for man blir med i et team, og i tillegg en del av et stort community av barn som er interessert i det samme som du er interessert i, og som man kan bruke fritiden sin med. Det eneste man trenger for å logge seg inn og bli med på kursene våre, det er en datamaskin som ikke er så alt for gammel, en mikrofon, et kamera og en datamus. Kursene foregår i små grupper, slik at alle får den oppfølgingen de trenger, av pros, som er studenter som er veldig engasjerte og flinke i koding, og som ikke minst har gode formidlingsevne og sosiale egenskaper, for å da rett og slett være med på å sveise sammen hele teamet, og hjelpe alle til å lære masse om koding og ha det masse gøy i lag. Husk at koding, det er fremtidsrettet læring, og det er aldri for tidlig å begynne med koding, så da håper jeg at du melder deg på i dag, og at vi snakkes på et av våre kurs i høstsemesteret.